Naturen betyr mye for oss mennesker. Det betyr ofte å være fremfor å gjøre. Nytebo i Trysil er omtrent så tett på naturen som det er mulig å komme. Lune og allikevel romslige hytter som åpner seg til utsikten i fantastiske panoramavinduer. Det er nok plass til familien med flere soverom og en fleksibel planløsning. Hyttene har moderne fasiliteter, så selv om du er på hytta har du alt du trenger uten at det går utover komforten. Bare en halvtime unna finner du bakker som er blant de beste i Norden. Du kan dra ut i naturen på lånte bein, og rett utenfor hytta er det stille spenning på isdekte vann. Og milevis av langrennsløyper. Inne på hytta venter avslappet samvær. Og vender du blikket utover, gjør de romslige tomtene det enkelt å puste ut. Nytebo ligger ved Eltsjøen, og her har utsikten forstyrret hyttekontoret mange ganger, og vil fortsette å gjøre det. Området innbyr til langsomme dager, med nok rom til å slappe av. Eltdalen er en helårsdestinasjon med innbydende turstier og badeplasser når snøen er borte. Det er felles gapahuk og brygge ved sjøen. Alt er rett utenfor, og rett på innsiden når du kommer tilbake. Nyt stillheten, nyt mulighetene, eller bare nyt.